Hei, velkommen til en ny video på kanalen. Jeg er Mathilde, og i dag skal jeg på nærkan. And off we go. Da er det på vei til nærkan. Da er det bare 5 timer, pluss kø og pauser og sånn, som var 6-7 timer. Vi var også så på Ant-Man i går, og den var utrolig bra. Jeg fikk den sykt kule grepsen her fra kinoen, fordi jeg hjalp til med å arrangere quizkvelden. Og det var dritmoro, så anbefaler alle sammen å se på Ant-Man, for den var superbra! Woohoo, nå er det tissepause. Åh, brownie! Mmm, baconkorv til folk. Jeg tror det var første dag! Yay! Yay! Happy birthday! Jeg våknet opp, gikk og tisset, kom tilbake til ballonger og sjokolade og gaver, og jeg er det beste venn i hele verden. Her ser du alle andre, ligger fint og flott system, og så kommer vi. Oi. Valbert er med i år også, han er alltid med, og så har vi badebasseng-ball-ball-greie. Og så er alle parrykkene, og så er det Glinda som er halvveis ferdig. Her er hele sovesalen. Konna har ikke startet, og det er fortsatt allerede fullt, og det er 3 sovesaler til. Det er veldig, veldig mange mennesker her. I dag, den 23. juli, så er det bursdagen min, og da går jeg for en harajuku. Kora-inspired birthday outfit. That's car though. Alright. Yes. They see me rolling. They hate it. Na-na-na-na-na-na-na-na-na. Rina er casual Ariel. Julia er Julia. Du er ikke på noen pro, altså vlogger ikke med iPhone engang. Fuck deg! Nom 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 nom. Jeg tror det ble noen ganske kule bilder, altså. Det blir veldig, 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 veldig moro å se. Vlog! Nå er det torsdag kveld, og vi er så slitne. Det er dag 1, og vi holder allerede på å dø. Så nå har vi gått inn i chillantrekk med Ant-Man caps, Bat-Kiyu, Star Wars genser og tights. Og så skal vi finne oss noe å spise, og så skal vi... Det er på kamp! Det er på kamp! Nå skal vi finne noe å spise, og så skal vi se på skittkonkurrensen, eller performance-konkurrensen. Så det kan bli veldig, veldig, veldig spennende. Jeg gleder meg veldig til det. Vi hadde jo egentlig lyst til å være med oss her, men så ble det allerede noe av, fordi vi hadde rett og slett ikke tid til å lage noe skitt. Julia og Toffa har allerede gått ut for å spise, fordi vi var treige. Ups. Så nå skal vi ut og møte Silje, og så skal vi spise og se på performance. Ja, og så kanskje skal vi ut og reide i dag. Jeg vet ikke. Nei, jeg tror nok kanskje, fordi jeg må si ferdig Glinda og sånt. Nei, jeg må si ferdig. Så tror jeg nok ikke det blir rave i dag. Nei, men i morgen blir det skogsrave. Ah, skogsrave! Hvor er Silje? Hvor er Silje? Er Silje borte? Jeg har fått snapshot fra Silje. Ja, jeg har internett. Vi gjør de feteste syklene på hele konvensjonen. It's glowing. Glowing and dark. Look at my body. Wow. Pimp my ride, liksom. Look at this shit. Check princess power, liksom. Wow. Such princess. Wassermelein. Wassermelein. Look. Wow. Ja, det er jeg da. Satte på, ja. Masse Nemo. Helt bekamørt her, men vi spiser. Vi spiser pasta. Og der er det lys. Kjøttfær, sås og riven ost. Og burke. Burke, cola-burke. Svenske merch. Indeed, yes. Nå er klokken 12:30. Åh, torsdagen. Åh, vi er sykt slitne. Det er egentlig skittkonkurransen nå. Men vi er
er sliten at vi orker ikke å gå og se på den. Så vi gikk og la oss i stedet. Fordi vi er så syke vi skal gjøre resten av konnet. Og i morgen blir en lang dag. Og dagen etter der blir en enda lengre dag, for da er det konkurranse. Og dagen etter da blir en kort dag. Men de to neste dagene kommer vi så sykt slitne at det er bedre å bare gå og legge seg så faktisk klarer å holde meg ut. Og ja, det har vært en veldig fin dag, og jeg har hatt en helt fantastisk bursdag, og jeg har fått kjempefine gaver av både Toffe og Julia og Marine. Og jeg er så takknemlig for alt det jeg har gjort. Nå er jeg stypt trøtt. Vi ses i morgen. Ha det bra, natta. Rine er død. Du er... Jeg sovet egentlig ganske godt, men jeg hater morgenen mer enn alt. Da er det Jona! Pannekakefrokost! Pannekaker, ja! Pannekaker, cola og keks. Kjempesønt! Klokka er nå 5 på fredag, og vi har tatt av oss cosplay fordi vi er så sinnssykt slitne. Rine ligger der og dør. Vi tenkte å gå ut og spise litt igjen her før vi skal se på NCC og heie på Jenny fra Fandomly Cosplay og Chikara fra Chikara Cosplay. Eller Louise fra Chikara Cosplay. Nå går det. Se hva jeg har kjøpt med i dag. Jeg har kjøpt med Honoka. Det går så sykt mye sminke når man driver med cosplay. Fotoshoot, yes! Fortere! Jeg fikk på makkeren! Da er vi og spiser, men Julie har fått lyst på makkeren, og vi hadde lyst på litt mer mat. Så vi dro på en kro og fant oss noe godt å spise, og ja, ordentlig mat, så vi skal bli ordentlig mette! Yay! Gleder deg til mat! Ja, jeg er dritsliten nå. Jeg vil bare egentlig gå og legge meg og sove. Krype ned i sofaen som det er. Søte. Holder du på å tisse på deg? Skal vi gå og tisse da? La oss gå og tisse. På tiss. Nå skal jeg Mathilde spise på en annen sprit. Der står Mathilde i kø. Jone! Banana! Køen til NCC er helt sinnssykt lang. Vi skal bort liksom helt sånn inn dit og så bort. Norge! Yeah, are you sure that's a good idea? You or people know I cannot go back. Nå har en sønnet vært det vært. Og så... Har du skikkelig audience her, Mathilde? Nå er det også på den tid... Kvarter? Halvtime, kanskje? Halvtime, kanskje? Og så blir det også sett vinnerne, og vi heier på både Chikara og Jay-Z fra Fandom The Cosplay. Og ja, vi ses etterpå. The judges have made their decision. For second place, I have a lot of stuff in my hands right now. From Norway, JC! Dette er å være som vi skal opptre i på konkurransen, da. Herregud, jeg kommer til å dø. Scenen kommer til å være helt sinnssykt glatt. Jeg kommer til å tryne, og så faller jeg, og så dør jeg. Og så blir jeg begravlagt i Glinda.
Veggen min dør i regn. Kjolen min dør i regn. Egentlig alt er i regn. Dør kjolen i regn? Ja. Den blir stygg. Den blir ikke ødelagt i regn. Den blir stygg. Mat i regnværet. Nam-nam-nam-nam-nam. Dette er den fineste vinkelen noensinne. Det er tisse, Mathilde. Mathilde, syng en sang! Syng en sang! Nei vel, det vil hun ikke. Hun er teit. Du er så lame! Ja! Syng en sang! Dette var ikke imponerende. Du får poengsum minus 3. Klokken er 8, og alle pakker fordi vi må ut og sove sammen klokken 10. Det er snart hjemreise.